da må vi ha kuba over der, ja. Og den kan ikke gå gjennom den der jævla tingen der. Nei. Men vi må ha fremdeles ha den. Ja, den må være åpen uansett. Så bare ha noe... Skal kuba opp her forresten, kanskje? Hvorfor skal den opp der? For å legge den opp den, så er den alltid åpen, så begge to kan komme igjennom der. Og du må stå på noe, ja. Ok. Da så tar vi en knapp så der, jeg. Ta den da. Denne kuba er ikke sjekkingen, for det er ikke hjertet på den. Sånn, nå kan begge to gå igjennom det. Det er bra companion kube som er bra, ja. Sånn. Da hopper jeg igjennom. Treff, ja. Og så kan... nå tar du jo akkurat det samme som jeg gjorde, så holder jeg her. Eller, wow, what? Hæ? Funker fint. Det gikk litt for fort det der da, men... hvor skal jeg komme meg opp da? Du kan bare komme ut her, sier jeg bare sånn. Åja, ok, det var noe der også, ja. Det så jeg ikke. Ok. Wow. Do you know who dances around like an imbecile when they accomplish the tiniest little thing? Humans. That's what you look like right now. You're better than that. herregud. Oh my. Do you know what you're looking like right now? Humans. Ha ha. Artificial intelligence. Maybe? Nei, we are the datamaskiner, nei, roboter kontrollert av, av datamaskiner som er kontrollert av folk. Maybe so. Dun. Nei, det er jo sånn det. Vi styrer de, vi sitter på datamaskiner. Ah. Haha! Åh, oh, sånn ja, vi er jo, vi er liksom, ja. Ja. Jesus. Jeg var litt i det universet, jeg. Ja, du har vel da. True story. It's a true story. Welcome to a true story of shit and stuff. Som sier, hvor får vi fart herfra? Som sier, jeg skal stå her, jeg. Der skal vi sende ned i en edged companion, edged puzzle cube ting-tang. Du har så lang tid på deg. Hva i helvete skal vi ha, som sier. Hvor kommer vi fra moment fra da? Ikke der. Er det vi kan hoppe ned på eller noe? Ja, skal vi. Hvor er den jækla? Hvor er... Der er kuber vi skal ha i hvert fall. Men hvor får vi den fra? Går det ikke strøm til den noen plass? Nei, det står for... Nå får vi puzzle solving tidlig på kvelden. Er det bare i kuber her? Åja, så her vet du. Her får vi det fra. Åh, Jesus, var det ikke verre? Woo! bra, Petter. Hva har du tenkt å gjøre nå? Den mørkeblå må du bruke til noe. Jeg vet hvor du skal den. Nei, jeg kan ta meg av det. Bare fortsett du. Jeg tar meg av deg. Nå så. Der. Er du i gang? Ja. Random, men ok. Det er random, du. Kul, greit at det bare funker. Hvor kom kuba? Der er kuba. Kom opp her! I must be ready. Eller, hvor stoppte han? Han stoppte der, ja. Ja, for mine er jo vekk nå, ja. Vi trenger din blå der, ja. Nei, vi skal vel ha han? Vi skal ikke ha han lenger, det rommet til skamme. Her skal vi ha han dem. Så jeg vet ikke hvorfor den blå, hvor den blå ble jeg av. Nei, forresten, vi kan kanskje bare sende det over. Kan vi det? Nei. Ta så gå inn der og lag den blåe der, og så... Ja, lag den blåe, og så tar du med deg den dings-tingen. Den blåe, begge mine er blåe på et rim, men uansett... Ja, den mørkeblåe. Ta og sett den lyseblå der, da. Og så tar du med deg den inn i det der feltet her. Som er blødlagt, og så går du og lager nye. Eller du trenger ikke det heller, tenker du. Bare gå opp der og lage, og... Nei, opp der og... Ok, nå mistet du de, så bare gå opp der og gjør samme trening lenger til, så blir bare mine der de er. Ja, faen, jeg må gjøre det først. Ok. Så, en der, og en der. Ja, kjør bra. Drive on. Wee. Så fucker du ikke opp den blå denne gangen? Nei. Ja, den lyseblå. Så følger den etter.
awesome. Woo! Så må du ta imot det, det er viktig. Oh, ja, det er egentlig ikke så viktig, for den skal den her uansett. Skal vi prøve å kaste den oppi? Ok. Any tries for the bucket? Any misses. Oh, it's a miss from... Så snakker jeg ikke, og så videre. Er det noen måte jeg kan komme meg opp derpå? Du må gjøre det samme en gang til, men du må ta mine blå, jeg må ta dine røde, for jeg kan nå begge dine røde herifra. Kan du det? Ok. Det er det gul og rød, you know what I mean. Ok, good. You know what I mean. I know what you mean, yes. Send me on my way. Give me the boot. Woohoo! Yippee! Åhåhå! Jævlig! Ikke så i veien. Det er så jævlig akkurat. The worst human traits. Glemt å se så negative. Oh my god. Oh my god. Oh my god! Det virker for meg som at denne gangen er litt liten. Hvor er det de her dettene? Den er dette der, ja. Den er dette der, den må ha et annet der, ja. Men den fyrer ikke langt nok. Se nå, vet du. I has it. Hva faen holder du på med? Se på meg. Woo! Å, du må ta imot den, ja. Sånn var det. Ja, ja. Ta den. Too low. You are doing wonderfully. Ta den! Too high for me. Du må sende den tidligere. Ta den sånn, ta nå jeg. Gå! Haha! Sånn slutter jeg å bevege meg. Du må flytte deg. Sånn, jeg hjelper deg. Excellent. Stopp. Freaking awesome. Ok, min tur da, jeg vil prøve å fange den. Se hvis det går. Først må jeg gjøre sånn da. Sånn, ok. Good. Nå! Ha han! Hvem var bedre å trykke her? Åh, faen! Nå, jeg har sendt den bort til deg nå. Det var helt planlagt. Ja, jeg skjønner. I believe you. You better do. Ja, det var festlig. Congratulations on completing the quest. But something seems off. I wonder if that dancing has some effect on you. This dancing? Dude, a robot. Yeah. Gjør roboten, mente jeg. Uvant. Oi, jeg har snakket engelsk nå i de siste minuttene. Ja, jeg tror det. Det er ikke bra. Hopp ut, hopp vekk. Jeg får vant med å snakke engelsk med engene på kamera, vet du. Det ble sånn. Ja, kamera. Hva kaller du dette kamera? Veggen blir på fraps. Hold inn i tab nå. Ok, det er svart. Ja. Lame. Ok, hovedet forsvinner til en helt annen plass når man filmer, men jeg skjønner ikke det der. Ja, det er morsomt hvordan du tenker annerledes. Det er en jobb, vet du, nesten. Hobby. Hobby, kan jeg kalle det. Det er ikke en jobb med noe for penger for, vet du. Nei, så er det ennøy. Nesten. Herregud. Altså... Nei, sånn. Sånn, go! Hvor ble du av nå? Hvor ender du opp der? Hva? Hva gjør du? Ok, greit. Så må vi se. Jeg skal ha min her, tror jeg. Du skal ha din der. Ganske sikker. Denne her er min. Åh, hva gjør du på? Hva har du gjort nå? Hvorfor du fjerner min? I fix. Nå må du gjøre det på likt i disse poenget. Og du fjerner mine, så da blir det litt sånn... Du klar? En gang til. Ja, du klar nå. Nå, gå. Hehe. Teamwork. Nei, den er... Åh, jeg hater denne mer enn alt. Ja, denne husker jeg. Denne her brukte meg jæklig lang tid på. Ja. Veldig sant. Men se. Hvor skal henne? Vi skal der uten å bli knust. Hvor er utgangen? Her uten å bli knust, hvem som knuser oss? Oi! Haha, jeg måtte spørre. Vi skal bli sendt bort der, tenker jeg, for å slå av det her. Ok, du springer der om nå. Så vi trenger den.
Nei, jeg tror ikke det. Det blir ikke aktuelt. Som du sa, der er det et eller annet for moment. Vi skal bort der til, så vi må få moment fra den. Men hvor må dette nedfra? Derfra, kanskje? Ja, sånn. Men hvor... Oi, oi, oi. Men vi er oppe toppen, kanskje? Nei. Kanskje vi gjorde dette igjen? Hvordan springer igjennom? Ja, ja, det kan gå til henne. Prøv på det. Du vent gjør litt, det, og så litt. Gjør jeg min ting her borte. Hva er det for noe? Vent litt. Vi må ha laseren, nå husker jeg det. Se her. Ja, det er sant. Det er momentplassen. Vi må vente til alle de er ferdige. Vent litt. Ja, de er begynt den nettopp. Gå. Vent litt. Nei, vent til. Ok, gi meg den da. Jævlig da. Ja, du skal aime det her og springe tilbake inn, men ok. Du bommer. Der, fine. Ah, faen, han må lenger opp. Det er ikke som består der lenger. Hohoho. Klarer svarene. Jeg må, det er også jeg forresten. Jeg tror jeg må holde den jeg da, rett og slett. Ja, tror jeg også. Jeg må finne hvor jeg skal, ok. Opp, din jævel. Hva har du på med? Du må ha din portal, eller det? Obviously. Hvor, som du ser, der ja. Nei, faen, det var feil. Jeg har allerede plassert den jeg skal der, sånn. Det går jeg, så faen må håpe det går greit. Jeg vet ikke helt hvor jeg skal ha nytte på det, men... Og bare fremtidige generasjoner kan... Det hadde vært en idé å finne ut den før du begynner. Let's try this shit, then. Sånn, nå hopper jeg ut. Du må stoppe den også, da. Ja, det er. Good. It's great. Ok, se. Det er alltid mye lettere andre gangen. Hæ? Huh. Altså, du må inn her tydeligvis på en eller annen måte. Ja, eller må jeg jo det? Nei, jeg tror en av oss må gjøre om gangen. Jeg hiver meg en portal der i tilfelle jeg kan hente deg inn. Hæ? Huh. Ikke mye å hente deg inn fra her, kanskje... Nei, ikke der heller. Jo, jo, se nå. Skal vi se... Snå! Det du må gjøre... På en eller annen smart måte. Nei, det funker heller dårlig. Send meg ut igjen. Få meg ut igjen, jeg må se hva du ser. Skal vi se, jeg må komme meg bort der fortere. Så kan jeg springe inn her etterpå. Nei, skal vi se. Jeg må få et eller annet slags moment, på en eller annen måte. Jeg har jo ikke brukt noen av portalene mine enda da, så det kan jeg fortsatt gjøre. Jeg lander her nede. Nei, det er ikke så mye portal du kan bruke til det, da. Må se hva jeg kan gjøre, liksom. Lande her. Huh. Det er voldsomt. Er det noe... Er det noe for andre rom jeg må ta med? Jeg lurer på om det, kanskje. Så er det ikke noe her. Av! Det er sprøtt, så faen. Indeed it is. Det skal et eller annet helt... vent her! Kan det være et eller annet med taget, at jeg skal droppe ned for taget? Går det fortere, kanskje? Nei? Hva har du tenkt å gjøre det for deg, i så fall? Nei, det er jeg ikke helt sikker på, det er derfor jeg lurte litt. Kanskje... Interessant. Meget interessant. Dette var ikke stressende i det hele tatt. Det er noe annet. Vel.
greiene til da. Det var ingen, kan jeg gå inn i det andre rommet og se en gang? Det var ingenting der liksom. Eller, jeg så ingenting, kanskje i taket når du tegner. Jeg tenker, men jeg tror ikke jeg så i taket, så se i taket. We'll check. Nei, ingenting ass. Huh. Don't you see me? Bad. Det er liksom ingen snarvei. Sist knolpen på lenge må komme i øynene, men denne gangen er det mer sånn. Kan vi sette denne tingen imellom da? Laser-tingen, tenker du? Ja, blokker kan vi sette den imellom døren så den ikke lukker seg. Ah, faen, vi bruker jo laser-ting så den dabber på den i stedet for. Ha! For F's sake. Du bare springer gjennom portalen rett til siden. Ok, greit. Vi er smarte! Derp! Det er noen som kan sitte der og det er sånn du gjør det! Ja, ikke sant, alltid det. Noen som ser det før deg, men faen altså. Av alle dumme ting. Åh, herregud. Det er så vanlig at du ikke kan ta med deg den ene tingen fra den andre levelen med etter det, for at du alltid er den blå bakken. Ikke prøve å kjøle på noe, det... Nei, jeg tror det, jeg tror det, noen har lagt det opp sånn. Mystisk. Hallo. Hallo. Jeg skjønner vi kaller det mystisk akkurat. Det er ikke Scientology. Nei, det er bare siste levelen for i kveld, ass. Ja, jeg tror det, ja. Just to see how much time you'll waste thinking about these worthless documents. The correct time is 0 seconds. There's only one correct answer. Det er ikke et eller annet ned for her eller noe sånt da. Jo, her er det en som er speed på. Ser du de tingene som flyr i hjørnet her? Ja. Ja. Så du skal altså der. Der. Og ned der. Eller der. Å nei, du fant det rett, ja. Ok, men hvor er den opp da? Hva er den gjør for noe? Jeg gjør inventering. Jeg tror man sender den ene opp i lufta her, så jeg fly gjennom med den her, via den, og så skal jeg hoppe ned en annen plass. Samme plassen sikkert. Samtidig å øve på andre siden, eller noe sånt, ja. Nei, men da kan jeg, hvis da treffer jeg, da kan jeg plukke deg i den der tingen der, så du, så trykk på den nå. Nå? Ja. Og det er min cue. Ah! Nesten! Om igjen! Ja visst, må nok det. Så det blir sånn. Nei, det blir ikke. Det blir... Jeg sletter bare dø. On my way. Sånn, så... Jump! Ok. Åh, faen. Åh, brenner feil. Er du klar? Ja. Jumping! Hva faen? Den kommer nå. Han, nå begynner han å pipe, ja. Faen, det var litt sent det. Så jeg ventet på å spille pipa, så når han gjorde det, så var det enda for sent. Åh, Jesus. I see. Yes, 10 years. Ja, gå. Opp. Jeg har nesten det så jæklig nærme. Det er så helt sykt nærme for. Ok, gå. Going. Beep. Opp. Ha! Awesomeness. Got it. Hva gjør vi nå da? Så du den der laseren der? Hva er det laseren? Det er sånn firkanting. Det er to stykker, så jeg går ut fra her er det et eller annet treffer. Ja, det er for å stoppe vifte, tror jeg, eller noe sånt. Ja, slår han ned vifte, så du gjør den bare sånn. Og så sprider han opp igjen, ja.
Så en av oss må gjøre nå, ser du den... Jeg hopper gjør nei, hvis du holder den, hvis du slapper okay, den, stopper den. Ok, ja, det er greit. Jeg stopper den. Woo! Au, au. Au, indeed. Ja, og så... Kult, kult. Bare lag en vei inn da, gidder du? Ja, jeg må ha laser inn her, jeg. Ah, ok. Ja, så hvis du kommer tilbake igjen her da, så kan vi få til det. For jeg kan ikke fjerne den. Jeg må gå i vinduet og finne deg, skal vi se. Å nei, det går ikke. Great. Sånn som jeg ser det, så trenger vi en portal der. Så kan du sende... Vent litt, kan du sende laser gjennom her? Ja. Nei. Det er ikke noe portal du kan lage for oss. Jo, se der. Der kan du lage portal. Så hvis du kan sende laseren gjennom portal, så kan du sende den gjennom der. Ok, greit. We shall try. Ja, fine. Bare hold den der. Jeg må bare se hva jeg skal ha. Jeg skal ha den mørkeblå. Prøv litt, den må skiftes litt, for nå står den inn i eskene her. Der, au, det hadde han nesten. Sånn ja, bare hold den der. Å, ah, faen. Og se hva som skjedde nå. Ok, heller greit, skrudd seg av. Ok, så kan du bare på øynene. Og så, jeg trenger ikke denne i da, så... Geronimo! Ah, flawless. Nice. Så må du komme like, her. Like a sir. Det er så stønn. Du må åpne, Jesus. 2, 3. Go, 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 go. Quickly, quickly. I am quickly as I can. Me too, me too. Jeg forter meg så fort jeg så jeg kan. Find a disk, eller finn, å faen. Insert, insert disk. Do not upload. Do not, står det? Whiteboard. Satt du det i du, eller? Ja. Han låg her. Oi. Ja, takk for det. Jævla GLaDOS ødelegger meg og deg. Mother... Mother Robot. Da er det på jobb i morgen. Ikke fulltime YouTuber enda, ass. Nei. Ja. Jeg deler med deg den sorgen. Ja, enn så lenge, hæ? Så subscribe da! Ja, hvis jeg liker det, jeg sa det gjerne, subscribe hvis jeg vil. Så dette er første del av, eller, dette er første filming av Our Summer Special. Yes, dette blir spesielt. Spesielt indeed. Ja, yes. Noe mer? Nei? Okay. Nei, jeg er sett til et spawn. Og jeg er Gummi Dali. Yay! Ok, good. Cut, deal. Ja. Vi snakker selskap. Yes.